ble det Magnus Eidshaug som var den første som røyk fra det offisielle finalebordet. Gratulerer jo. Med strålende innsats, eller jo, takk litt for det. Trist at du Nei, ikke holdt trist, ut lenger? Trist det jo, så det, men jeg godt fornøyd. Rørvik, Nærøysund kommune. Jep. Norges nye mekka for fixlimit-spillere, eller? Ja, kanskje det. det dit man må reise for ja. Å lære seg fixlimit. Ja, selvfølgelig det. For du har spilt mye fixlimit live-turneringer før, Magnus. Nei, aldri. Første live-turnering. Men har du spilt mye online, da, sånn for Nei, å varme opp? Nei, vært med i NM online en gang for 2-3 år siden. Det eneste. En runde med online NM for noen år siden, som oppvarming. Ja, som oppvarming. Og dette ditt andre NM. Du var med i Dublin i 2019. Ja. Så første cashen, gratulerer. Ja, tusen takk. Så hadde vi litt treningsrunde på mixgamespill før vi for hit, så det hjelper jo på selvfølgelig. Da får du jo kjenne litt på den fixed limit-spillingen. Hvordan har det vært å spille disse to dagene med fixed limit? Synes du det gøy? Veldig gøy. Det går sånn med stekken. Ganske ofte gjorde det alt meg. Ja, for du kommer jo inn på bordet på de siste 7 her, men respektabelt så tog jeg. Ja, andre. Jeg hadde jo 300 når jeg begynte han, og vann en 2-3 store potter og slo ut en på første hand, ja. Så det har egentlig vært en veldig fin tirsdag. Ja, det har vært veldig bra. Er det nå at du bare skal gå og ta deg et glass brus, og så gå ned til main event, eller skal du... Ja, vi vil jo kjøpe seg en flaske vann og gå og spille med en tid. En flaske vann, og så over til main event. Ja. Du får ha riktig lykke til i main event, Magnus. Og så håper jeg vi ses igjen i dette studioet med nye premieintervjuer. Ja, takk for det. Sånn er det. Behøver du ikke ha spilt så mye fixlimit før for å gjøre det skikkelig bra?